jobbmuseet. Ja. 6 pluss ansatt. Mr. File. Oh, Mr. File. Vi står rett her. Det er helt rått. Opp til 3 under armstak. Nå er vi ruten. Imponerende. Kan vi fortelle litt om dette høyre finger pinch taket? To sånn, ja. Henger på en tofinger pinch lenge. Ja. Opp. Etablerte et underarmstak. Prøv å klippe fra det. Ja. Folk på dette. Ja. Jobber rundt, jobber rundt, jobber seg. Den satt langt inne. Fant et analyst, klarte å klippe. Ja. Ja, det... Tung flere steder. Ja. Artig rute før. Nei, hva er det for meg det her da? Ja, ja. Jobbe seg, ja.